Hei alle kunstinteresserte venner. Nå dere hjertelig velkommen til en kunstperformance. Det altså 30. mai. 30. mai. Og det blir sendt direkte på Ustream. Og selvfølgelig på min Facebook-profil. Skulle bare mangle. Det kommer masse informasjoner om hvordan dere kan se dette. Men det som altså kommer til å skje 30. mai, det en kunstperformance av meg og min forhenværende venn Knut Larsen. Og performancen den heter altså Knut Larsen in Rio Guadiana. Altså på norsk Knut Larsen i elven Guadiana. Og da får dere se at jeg sjøsetter en bråte med originale malerier av Knut Larsen i elven Guadiana. Sender de nedover, og så får de plukke de opp, de som måtte ønske det. Henger de på veggen, hvis de vil. Jeg vil ikke, for den mannen der. Jeg skal ikke si noen ting mer om han, men det er ikke uten grunn at jeg har lyst å sende maleriene hans ned gjennom Rio Guadiana. Det altså en kunstperformance. Den kommer 30. mai på Ustream og Facebook og ja, masse informasjon kommer. Sett av dagen 30. mai. Knut Larsen i elven Guadiana. Det blir stort. Det blir i hvert fall mye større enn det han er. Ja. Vi snakkes. Nå har dere noe jeg gleder dere til. Jeg også. Ingenting er så hevn, vet du.